den forrige jaktloggen som var laget, så pratet jeg om mine erfaringer med Garmins håndholdte hundepeilere. Men når jeg redigerte denne filmen, så var det en par ting som jeg kuttet ut, fordi at det var litt av noe tekniske trøbbel. Så da tenkte jeg skulle lage et nytt avsnitt med det, og det er da om antenner og om batteri. For å starte med antennene først, så har jeg i utgangspunktet bare erfaring med de to typene antenner som jeg har her nå. Det vil da si den korte og den lange antenna. Og når jeg kjøpte min 320, så ble den levert med begge. Jeg er usikker på om det fremdeles er tilfellet, men jeg tror at det stemmer fremdeles. For jeg mener at når vi kjøpte inn det sånn her til Jakt- og Fiskeforeningen, så kom de med begge antennene. I tillegg så får du kjøpt også flere andre antenner, eller du kan få laget deg antenner. Når jeg tenker meg, så har jeg faktisk også en bilantenne til disse her, men den er jo av praktiske årsaker ikke så veldig god i felt da. Men i hvert fall så får du kjøpt også antenner som er blant annet teleskopiske, som er slik at du kan teleskopisk og kan løftes opp for å få ekstremt gode forhold. Erfaringsmessig så bruker jeg utelukkende den lange antenna, for den synes jeg selv gir vesentlig bedre dekning i det området som jeg jakter i. Så det er den jeg i utgangspunktet bruker. Så jeg har brukt den her også, men det er relativt sjeldent, og i så fall så er det for at jeg har eventuelt glemt å tatt med det lange. Så det er den jeg bruker, for jeg synes den gir da ferdenssignalet litt bedre. Dette er for å si det litt, antennelengda er jo bestandig avhengig av frekvensen på signalet du sender ut, og vanligvis, nå skal jeg ikke si at jeg er 100% sikker på dette, men jeg tror det er slik at antennelengda bør ideelt sett være halvparten av frekvenshøgda. Altså en bølgelengde er jo da egentlig fra en topp og til en bånd, og i utgangspunktet så bør da den frekvensen da være lik halvparten av den høgda. Altså fra en middel og opp til en topp. Det er da ideell antennelengde. Og så blir det løst på forskjellige måter. Vanligvis, for en sånn antenne vil det blitt kanskje en meter lang eller et eller annet sånt, men ofte så blir det da løst ved at den da tar og tvinner antenneledningen, slik at du i utgangspunktet har den rette lengda, men den er tvinnet slik at den blir vesentlig kortere. Og det er tilfellet i begge disse tilfellene her. Her er da tvinnet litt løsere, og her er tvinnet litt tettere. Men i praksis er det slik at jo lengre antenne du har, jo større sjanse at du får inn signaler. Det sier seg selv. Men da er det liksom hatt det praktisk å gå med. Og jeg synes denne her er den mest praktiske. Den andre muligheten med teleskopantenne er jo for så vidt praktisk, men da må du drive og ta den inn og ut hele tiden, og den kan knekke. Sammen med den her for å holde i hånda, den er litt sånn upraktisk, synes jeg, for da er begge hendene opptatt. Så mitt mening er at kompromisset med å bruke denne her er best. Så kommer du ofte i en situasjon der du har dårlig dekning, og så må du holde den på en avstand eller sånt, eller flytte deg eller sånt for å få en best mulig dekning. Det er jo det som gjør at FM, eller ikke FM da, men å bruke radiobølger, er det som er ankepunktet mot å bruke det, mens for eksempel mobiltelefonsignaler, da har du enten signal, så har du ikke signal. I utgangspunktet så kan du ha en mellomtider med dårlig signal, men i utgangspunktet så er det liksom, der har du den dekningsmuligheten. Men nå bor jeg i Telemark, og her er det generelt dårlig dekning. Det har blitt bedre med utbygging av 4G og 5G-nettet, som gjør at du har bare på noen få år nå, så har du fått mye bedre dekning. Når vi begynte å bruke tracker i 2019, så var det veldig dårlig dekning, og det har blitt bedre. Så trackeren, som jeg synes var helt ubrukelig til å begynne med, har nå blitt et bedre alternativ faktisk enn det var da, til å begynne med. Men det betyr jo ikke at denne her er utelukket å bruke enda. Problemet med å bruke radiosignaler er at den fungerer best når det går fra enhet til enhet, altså fra hundebåndet da, til håndenheten.
Det lengste jeg har fått ut, eller fått inn signaler på, er vel, ja, jeg husker ikke om 45 eller 48 kilometer. Men da var jeg høyt oppe i et terreng, og bikkja var også høyt oppe på et fjell. Så at det var luftlinje mellom der. Men det er jo ikke normalt at du driver med sånne avstander. Jeg har også mistet radiosignalet på under 300 meter. Alt dette her avhenger selvfølgelig av hvor du er plassert i terrenget, og hvordan topografien er i terrenget. Hvis du er nede i en djup renne, så er det nesten umulig å få inn signaler. Samtidig så kan du også oppleve at signalene blir reflektert, slik at du faktisk kan få inn allikevel. Men vanligvis er det slik at hvis du plasserer deg høyt i terrenget, så har du større sjanse for å få inn signalene fra hundeenheten, hvis den er da lavere i terrenget. Det er jo noe som alle har erfaring med, regner jeg med. Men i alle fall, min erfaring er at den lange antenna er den som jeg synes at det i praksis fungerer best. Og så hender det at jeg må lete litt etter signaler, men det er relativt sjelden jeg gjør det. Så detter den ut, og så kommer den inn, ofte litt fram og tilbake. Husk også å sørge for at den er godt skruet til, at det ikke er løs der, for det kan også mye si på hvor godt den tar inn. Jeg opplevde at folk har gått med denne litt løst tilskrudd, og da får de ikke inn godt nok signaler. Så har jeg stått ved siden, jeg har gode signaler, og den andre personen har ikke fått de signaler helt av, så viser det seg at ok, da er vi jo stramme antenna, så fikk den personen også inn signaler. Samtidig så er det et svakhetspunkt, så vidt jeg vet, her, at antennefestet kan ryke. Det var i hvert fall et svakhetspunkt på 320 og 220. Mulig at det har blitt bedre på de øvrige nyere modellene. Ok, det var da altså antennene. Når det gjelder batteri, så er det jo har Garmin forskjellige løsninger på det. Og på den 320 her, og sammen på 220 nå, så er det jo da en batteriluke på baksida, der du må sette inn 2 AA-batterier. Det samme gjelder på Alpha 50, men der kan også batteriet her være en sånn batteripakke fra Garmin som er oppladbar via USB-porten. Så det betyr at du kan i utgangspunktet lade den i bilen eller på hytta eller ute i felten hvis du da har med deg en batteribank eller den slags. I et sånt tilfelle her så må du da skifte ut batteriene når de er dårlige. Der har jeg jo prøvd litt forskjellige ting. Det som jeg nok foretrekker å bruke er i utgangspunktet lithiumbatterier. Men kost-nytte her er litt sånn ettersom. Så jeg bruker veldig mye vanlige alkaliske batterier. Du får også vanlige oppladbare batterier, men de har min erfaring at de har en ganske kort levetid. Så har du de nye oppladbare batteriene, slik som er med USB-porter og alt mulig sånt på, som ofte da er lithium-ion-batterier, som har mye lengre levetid igjen, og som da kan konkurrere med lithium-batterier. Lithium-batterier, i hvert fall noe som du kjøper på dagligvarebutikker, kommer ofte en sånn 4-pakning, ganske dyre. Og der gjenger det an å kjøpe billigere hvis du kjøper for eksempel på en større butikk eller på nett eller slikt noe. Men vanligvis så trenger du batterier i fart, og da kan det ender ofte opp å kjøpe noen dyre på en vanlig kolonialforretning. De har suverent levetid og suverent i forhold til å tåle kulde og litt sånne ting. Men jeg har opplevd det at antar at det enten så er det strømmengda eller spenninga eller et eller annet sånt som gjør at de ikke blir tolket riktig av i hvert fall 320-en. Slik kan de tolkes som tomme for strøm, og så er de ikke det. Sannsynligvis så har det med teknologien i peileren å gjøre. Det er også viktig at du setter opp peileren på rett batteritype, så at du vet hva det er for noe. Jeg skal komme tilbake med en egen video på det med batteribruk og komme med tallene på det, slik at jeg kan vise både levetid på batterier og kost-nytte på batterier. På nyere peiler her så er det litt forskjellige løsninger. Den 200 her har du da også en sånn mulighet til å åpne
åpne og ta ut og skifte batteri. Men her er det da et proprietært batteri, altså et eget batteri for 200-serien. Det er ganske likt med det jeg har sett i Montana og andre. Og der kan du ha flere sånne. De lades da i enheten. Du har ikke en egen lader for dem. Fordelen med at du kan ha med deg flere da. Så jeg har en ekstra, et ekstra batteri, slik at jeg bestandig har ett klart da. Og det har jeg da pakket inn i plastikk. På de aller nyeste enhetene, som Alfa 10, men jeg tror ikke på 300, men i hvert fall på Alfa 10, så er batteriet innebygd. Du kan ikke skifte det ut med noe annet. Så det må da lades opp. Enheten må da lades opp før det kan brukes videre. Men den har ganske lang levetid akkurat denne her. Og det da kan måtes se på som en svakhet, men i og med at levetid er ganske god, så skal du rekke å være ute flere dager før du trenger å lade den opp. I hvert fall det er min erfaring med disse her. Jeg tror jeg lader opp 2-3 ganger i løpet av en sesong. Ja, om det er så mye heller. I hvert fall, ja, 2 ganger har jeg nok ladet den opp. Men nå bruker jeg ikke den her nødvendigvis hver gang jeg er ute på jakt heller da. Det gjør jeg med de øvrige enhetene eventuelt. Så det er i utgangspunktet mine erfaringer med batteri og min erfaring med antenner. Så det var det jeg ville si om Garmins håndholdte enheter.